Velkommen, Mathilde. Tusen takk. Jeg sitter altså her, helt uten hjelpemidler, bare et glass vann, og klar for muntlig eksamen i rødt. Og jeg har forberedt meg. Super. Jeg bare begynner rett på, jeg. Bør det være forbudt å brenne Koranen? Nei. Kanskje ikke. Altså, det jo en debatt som raser akkurat nå. Rødt har ikke tatt standpunkt og liksom, gjort noe vedtak på det. Men jeg mener jo at det ganske mange andre ting man kan gjøre før man går til et sånt forbud, og som jo Rødt også gjør, så som å kjempe mot rasisme og sørge for at det store flertallet som ønsker at folk i Norge skal funke sammen, uansett hvordan religion og bakgrunn man har, at vi jobber aktivt for antirasisme er nok viktigere. Jeg leste gjennom Rødts arbeidsprogram i går, og dere har jo veldig mange punkter som liberaliserer asyl- og innvandringspolitikken. Mener Rødt at det kan være et problem hvis innvandringen blir for høy? Først var det imponerende å leste Rødts arbeidsprogram i går. Og klimaplan. Ja. Veldig flink til å studere. Altså, det Rødt mener er jo at vi skal vise mer solidaritet mot folk i verden, og at det innebærer at vi må ta større ansvar for dem som er på flukt fra både krig og forfølgelse og klima. Men så mener jo vi også at vi som samfunn må bruke mer ressurser på å integrere folk for å ta imot dem. Og Rødt er jo noen av dem som er tydeligst i sin kritikk av for eksempel en boligpolitikk der folk ender opp med å bo veldig delt, sånn som i Oslo og en del andre storbyer. Og selv på besøk i Bergen i helga, der man har områder der det er mange kommunale boliger, der mange førstegangsintegrerere kommer, altså familier kommer dit med en gang, og så er boligene for små, så de må flytte derifra. Og så kommer det nye familier, og klart det blir et problem for det området, og de problemene mener jeg Rødt er ganske tydelig på, og hvis vi som venstresiden for så vidt ikke tar de problemene på alvor, da kaster vi jo ballen over til dem som nettopp kanskje vil brenne Koran eller på andre måter skape splid i samfunnet. Så det er ikke problemfritt å ha innvandring og ha flere kulturer, men det er et ansvar vi som samfunn må ta. Men tenker du at det er en begrensning, selv om man lykkes med integreringspolitikken eller klarer å styrke den kraftig? Men det er likevel at et samfunn med 5 millioner mennesker, at det er en begrensning hvor mange vi kan ta imot i løpet av et år eller to? Altså, nå er jo asylretten veldig tydelig. Man har rett til å søke asyl, og har man krav på asyl, så skal man få asyl. Og sånn sett så kan ikke vi som samfunn sette et tall og si så mange får lov til å komme til Norge. Det er jo også sånn at mange av dem som kommer til Norge, kommer jo også fra land i Europa som arbeidsinnvandrere, eller de kommer fordi de gifter seg. Så å tenke i den retningen blir helt feil, men det viktigste er jo at vi har beskyttet de rettighetene folk i verden har til å søke asyl, og at vi som samfunn tar imot folk på en ordentlig måte. Men jeg tror at kanskje folk på venstre sida, kanskje noen i Rødt, har vært for lite tydelige på å snakke om at det er en jobb å gjøre. Det er ikke bare å si åpent dør, vær så god, kjør. Det er en jobb å gjøre. Og den jobben tror jeg spesielt dem som kommer til Norge ser at ikke løses godt nok i dag. Da. Men dere er jo for å fjerne krav om test til norsk og samfunnskunnskap og krav om selvforsørgelse for å få statsborgerskap. Blir ikke det da egentlig det motsatte det du sier? Bør man ikke stille noen krav for at innvandringen og integreringen skal fungere godt? Men det er jo ikke det samme som å si at du må ta liksom, multiple choice test om hvorvidt man skal være snill mot damer, som jo er litt... Altså, jeg vet ikke om jeg hadde bestått de statsborgerskapsprøvene som er i dag. Språktesten tror jeg du hadde klart. Språktesten, jeg spørs noen ganger snakket så fort og utrolig dårlig på rettskriving. Men det er klart at vi mener jo at å stille sånne type krav er kanskje ikke måten å komme dit. I dag så er jo for eksempel norsk opplæring av ikke god nok. Antall timer man får, kanskje kvaliteten er ikke god nok. Og vi vil jo bruke mer ressurser der. Så jeg tror målet kanskje da, mitt og ditt, er litt det samme. Men for oss så er løsningen ikke å stille krav som kanskje kan virke ganske kanskje hardt og kjipt da. Men heller bruke ressursene som trengs for at folk... Jeg tror folk som kommer til Norge har lyst til å bli del av det norske samfunnet, har lyst til å bidra. Og problemet i dag er jo at mange ikke får lov å bidra. For eksempel de som ikke har fått oppholdstillatelse får jo ikke lov til å bidra med å jobbe i Norge. Jeg tenker jeg skal hoppe videre til et annet tema. Bør man gjennomgå pensum i høyere utdanning for å avkolonisere pensum og gjøre plass til ikke-vestlige perspektiver? Det høres ut som en god idé. Altså, jeg vet ikke helt, det er jo ikke lenge siden jeg studerte, men for eksempel da jeg studerte samfunnsøkonomi, så var det jo ganske mannstungt, for eksempel. Og sånne ting som at, jeg vet ikke, kvinners arbeid hjemme har jo bestandig vært en ressurs i økonomien, var jo ikke med. Så
jeg tror vi ikke har vondt av å ha mer mangfold I pensum eller måten man ser verden på I akademia da, for dem som havner der I løpet av livet. Bør man rive statuer av kjente historiske personer som har ytret rasistiske utsagn I fortiden? Nei, det synes jeg blir kanskje litt unødvendig, jeg vet ikke helt. Det jo noen folk som skikkelig hip da. Hvis det hadde vært en statue av Hitler her, liksom, så synes jeg vi skal reve den for lenge siden. Men hvor grensa går, liksom, det jo utrolig mange folk som har sagt dumme ting I livet sitt. Sikkert meg inkludert. Nå det heldigvis ingen statue av meg som rives. Men at man I fremtiden, må ha... Et... vet du ikke. Nei, det sant. Det kan være at det her blir et kjempeproblem. Men jeg tror det du skal frem til på en måte en diskusjon som veldig til stede I USA, og som veldig polarisert I USA, og som mener at vi har løst på en bedre måte I Norge om å snakke om problemene som der. For eksempel Fosen, altså bruddet på menneskerettighetene som skjer av den norske stat mot vår urbefolkning på Fosen, jo et uttrykk for både kolonialisme og liksom kulturundertrykking. Det jo viktigere å snakke om det enn å snakke om akkurat hvem som står på statuer eller hvem som har ting oppkalt etter seg. Det går veldig sånn ja, nei, det revolver, det sånn Solvang wannabe. For å bekjempe klasseforskjeller og øke velferden, hvorfor ikke Rødt for 100% skatt på inntekt over 1 million kroner? Vet du hva? Det var vi før. Og så var jeg med på å fjerne det forslaget I programmet. Det både taktiske og faktiske grunner til det. En veldig god grunn til å ikke ha det jo at da får du null skatteinntekter over 1 million. Det jo ingen som har lyst til å gi sin ansatt 1,5 million hvis de vet at den siste halve million går rett til staten. Så det gir ingen økte skatteinntekter. Og målet med Rødt sin skattepolitikk jo å få inntekter til fellesskapet. Så hvis du lager en skattepolitikk som gjør at da vil ingen ha over 1 million lønn, får du ikke noen skatteinntekter. Og for det andre så det jo kanskje litt sånn taktisk da. Altså jeg mener jo vi skal ha en radikal skattepolitikk som sikrer at de aller rikeste bidrar mer. Mens hvis vi har 100% skatt over 1 million, da det eneste folk hører, og da hører de ikke når jeg snakker om kjempesmarte måter å tette skattehull på, som jo kanskje den største skjulte bomba I det norske skattesystemet, nettopp at det så lett å snike seg unna. Men jeg hører deg nå, så virker det som du på en måte erkjenner at skattesystemet kan føre til insentiver. Ja. For eksempel at man da ikke gir sin ansatte over 1 million, eller at man ikke ønsker å jobbe I yrker, eller hvis du ikke får høyere lønn. Men nå har man hatt så stor skatteflukt til Schweiz, og da det jo veldig mye penger som ikke blir investert I Norge, som kan føre til dårligere skatteinntekter og færre som investerer I lokale bedrifter I Norge I årene fremover. Ikke rett da nødt til å erkjenne at kanskje man skal ha en skattepolitikk som stimulerer til norsk eierskap og at man I Norge? Skattepolitikken handler definitivt om insentiver, for det noe de aller rikeste I Norge god på, så du finner ut hvordan de skal tilpasse seg skattesystemet. Og derfor så mener jeg at den skatteflukten vi har til Schweiz nå, den egentlig ditt parti og din tilregjering som må ta ansvar for, fordi det har stått et gigantisk hull I norske skattelovedøra, liksom, som at hvis du flytter til Schweiz for eksempel, så kan du ta utbytte der, uten å betale utbytteskatt, og så kan du flytte tilbake etter 5 år med liksom ren skatteregning. Og den 5-årsregelen har Høyre nu sagt at de ikke vil innføre den på nytt, og det kjempebra, men poenget jo at de kan flytte til Schweiz. Ja, men det kan de gjøre uansett. Selv om du da tetter de hullene, så kan man fortsatt flytte til Schweiz og da slippe å for eksempel betale formuesskatt hvert eneste år. Vi foreslår at formuesskatten skal følge statsborgerskapet, så da blir det også litt vanskeligere for dem å gjøre akkurat det. Det ikke grenser for hvor mye du kan tette de hullene I den bøtta. Det handler bare om hva perspektivet ditt det synd på disse veldig rike menneskene? Fordi de må betale det som jo ærlig talt samme skattenivå som under Stoltenberg, liksom. Ikke veldig radikal mann. Det jo fordi man har kuttet formuesskatten veldig mye, at det ser ut som den økt mye. Den jo bare reversert. Og det, ja, det det, ja. Så kan du si at Rødt vil ha enda høyere formuesskatt, så sånn sett burde jeg ta mer ansvar for det. Men poenget jo at hvis du synes at hvis du tenker at det et problem, ja, da vil du jo heller at vi I det store fellesskapet skal på det gi oss og si «Ok, Røkke, du får alt du vil ha». Ja. Jeg ser jo på det motsatt. Jeg mener at de her, stort sett mennene, har jo allerede fått alt for mye. Der vi nok uenige. Dere vil kutte utslippene med 70% innen 2030. Ifølge transportetater så må man da gå opp til kanskje 50 kroner literen for diesel og bensin. Det noe Rødt går inn for? De transportetatene har jo ikke Rødts politikk I hodet. Rødt har jo levert nå en klimaplan som viser hvordan vi kan nettopp kutte det. Men det
krever jo at vi gjør ganske store tiltak. For eksempel at vi sier nei til store motorveier, som gjør at folk må, det blir rett og slett ikke plass og mulighet til å kjøre. Men bompenger og økt dieselpris da? Altså vi i Rødt mener jo ikke at man skal ha bompenger som finansierer veiutbygging. Det jo det som det vanligste nå. Det gjør jo at du både får store motorveier som ødelegger natur, som Rødt synes dumt, og at du får en stor regning til folk som har dårlig råd. Men vårt svar på det jo ikke å ha fritt fram på motorveien. Det faktisk å ikke ha motorvei. Ja, men dieselpris og opp mot 50 kroner literen, det for mye? Definitivt mener at det for mye. Rødt har jo foreslått å øke CO2-avgiften, som for så vidt både forrige og dagens regjering gjør. Og vi vil øke den på en måte enda mer, men ikke til 50 kroner literen. Men det vi vil jo at alle de inntektene skal gå tilbake til folk gjennom en sånn grønn folkebonus eller klimarabatt, som gjør at de som har dårlig råd vil gå i pluss, mens de som har veldig god råd, de kan gjerne betale veldig mye for dieselen sin. Nå fikk jeg beskjed om at tiden går ut, så veldig irriterende, vi hadde mange mye mer. Ja, da får vi ta en oppfølger. Kan være en god idé.